Ja, da står det på krysset fra den gamle E6-en i Sørkjosfjellet, ned til Sokkelvik. Det snyr langs veien, men senere på sommeren så kan man kjøre 700-800 meter lenger ned veien her. Nå står det på snuplassene med Sokkelvik, med Gjellnes-elva. Her går det an å parkere på sommerstid. Det er 19 kilometer fra gamle E6. Så går vi opp med stiterreng. Ja. Det burde merkes ned i skogen. Der oppe er skilt, ja. Og her på huska.